nede på skuffen. Jeg har ikke snubil nå. Det brenner her. Jeg vet, jeg ser at det brenner. Ja, herlighet, det vi gjør nå, nå kjører vi bare forbi, og så fortsetter vi innover. Er du klin gæren? Vi kan vel ikke kjøre forbi, vi må jo snu og dra tilbake. Hallo, kom igjen, begynn å gå. Snart kommer røyken i starten på spektet, kom igjen. Det er røyken som dreper deg, du vet det. Nå synes jeg du slipper veldig mye røyken. Nei, hvor skal du nå da?